Irish. Irish? Jeg skal bort og spørre om han Irish. Hvis ikke, så skal jeg ikke ha være her. Har du Irish? Irish kaffe? Ja. Vi mister dere ikke. Nei, da skal ikke jeg være her. Ikke sikle på disken, Gry. Nå går vi. Irish. Har du Irish kaffe? Ikke. Har du Irish? Nei. Hvor finner jeg det? Jeg skal ha Irish. Irish. Her står det bar. Jippie. Nå skal jeg ha en Irish kaffe. Nå skal jeg ha fire Irish og en cola.